Good morning, everybody. Nå var det så dårlig lys. Hvorfor er det det jeg er? Det er veldig bedre lys. Kjempepent ser jeg ut nå. Altså, i dag har jeg på meg... Altså, jeg hadde jo ikke med meg noen klær. Jeg glemte å ta med klær, rett og slett. Det er Tønsberg. Så, da fant jeg den her lyseblå. Den er veldig fin lyseblå genseren. Fant jeg i skapet, men... De buksene her... Har blitt litt for tøyte siden sist. Er det lov å si? Det går som hånd i hanske da, kan du si. Altså, den sitter hardt. Det er pølseskinnet sitt. For Susanne. Altså, det er liksom ikke mye plass om å gjøre, men altså... Jeg ser litt sånn thick ut. Neida, så det... Jeg føler meg jo veldig sånn... Der føler jeg meg. Men YOLO! Oh my god, nå skal jeg ha mer omelett, liksom. Nå lurer på noe å drikke, hva har vi? Oh my god, frokostjuice. On my way. Nei, jeg har mer lyst på saft, liksom. Kanskje begge deler, hallo. I dag så er planen, klokka er sånn 12. Planen er at jeg først skal til one of my friends, Emily. Oi, hva er dette for noe? Dime? Men jeg snakker dime på rommet mitt da. Se på denne lille dimen der. Jeg skal i hvert fall til Emily, tror jeg har ikke stått for lenge. Skal vi se. Jeg ble spurt om å være med på juleforestilling, holdt jeg på å si. Hakkebakkeskogen i Oseberg Kultur i Tønsberg. Og det tror jeg skal si ja takk til. Dra med noen venner dit også. Nå blir det et helvete, vet du. Skal vi se. Så det er det som liksom er planen i dag. Nå skal jeg komme tilbake igjen til Oslo for å dra på skolen i morgen. Så ja, det tror jeg det er det vi egentlig satte på at skjer i dag. Redigerer gårsdagens vlogg også. Men det gjør jeg litt sånn... Litt sånn hip som hap, litt sånn etter hvert, tenker jeg. Klokka sånn 1:30, jeg sitter her og redigerer. Måtte bare starte programmet på nytt, for at nå klikket det helt for. Men jeg er i hvert fall snart ferdig. Så ja, det tar meg sikkert sånn kvarter til. Så skal jeg ta en dusj, tenkte jeg. Egentlig bare på grunn av håret mitt ser helt jævlig ut. Og så orker jeg liksom ikke å deale med det. Kanskje jeg bare finner en cap, så det kan fort hende. Og så skal jeg nok møte Emily etter hvert, og så skal jeg dra og se Hakkebakkeskogen i Oseberg Kulturhus. Det blir drithyggelig. Ah, det gleder jeg meg til. Beklager håret. Nå tenkte jeg skulle se videre på Sara sin ordresaks-serie. Fordi jeg startet å se på den, men så fikk jeg ikke sett hele, så jeg har slutten av den første videoen igjen. Hvis du er interessert i liksom crime og liksom sånn, liker litt sånn tea, så bør du virkelig sjekke ut både serien Gåten Ordre og ordresaken generelt, og alle videoene som er rundt det, og nå har Sara, altså Sara Høydahl, laget en video om det, og jeg bare digger det. Så, nå skal jeg se videre på den. Yay, og så må jeg lade kamera, for nå er det litt strøm på det, så see you later. Nå er det en liten stund siden jeg vlogget, men nå er jeg hvertfall på vei ut døren. Nå skal jeg gå ut, vente på Nora, og så blir vi kjørt til Hakkebakkeskogen. Det blir dritgøy. Jeg har på meg svart bukse, svart bomberjacket, svart caps, svarte bukser, og faktisk en blå genser. Litt variasjon må man jo ha, liksom. Nå gasser vi i hvert fall og går jeg til byen og Hakkebakkeskogen. Yay! Skal vi sette oss litt sånn midt på? Hvor er det? Nå har vi kommet oss til Oseberg, og vi har nå satt oss ned her på nest bakerste rad, liksom, på øverste balkong. Det driver ut. Men ja, helt nydelig. Her skjer det da. Hakkebakkeskogen is quaking. Så nå skal vi kose oss på juleforestilling. Ikke der? Det blir så bra. Ja. Hei hei alle sammen. Velkommen til Hakkebakkeskogen. En skog med ekorn, bjørner, pinnsvin, kråker, rev, harer og mus. Jeg har forresten vært og spaker harefus nettopp nå. Og der har jeg kjøpt en stor og fin kake. Omkring på tømmer veien går hjem. Og sånn er det den saken. Dere hva? De skjortene skal han få lov til å vaske selv.
2018. Da må da du være skrikkelig sulten. Å, jeg har ikke sånn. Kanskje du har lyst på noe å tygge på? Ja, det vil jo passe for varmbil. Honningkake, for eksempel. Ja. Hei, hei dere. Her er jeg igjen. Ja, se der er du. Fikk du snakket med Bjørnemor? Ja, og det var en meget koselig bra. Det må jeg si. Og her kommer jeg med litt honningkake. Nå så er det 20 minutters pause. Gjort! Nå kjøpte vi litt pølser og litt sånn snacks. Starter det om sånn 10 minutter igjen. Så det blir nydelig. Veldig flinke skuespillere, herregud. Very nice. Ikke da borte! Det er skinke, kjenner jeg. Deilig spekeskinke! Ta meg sammen! Den fanger jeg! Hva sa du? Det er bare teater, kjester, og danser i orkester, på alle sine gjester. Nå så er konserten, forestillingen ferdig, dritbra. Ja, herregud. Jeg kan jo kjempe i julesendingen da. Nå så fikk jeg en DM av Frida, som lurte om vi kunne møtes etter forestillingen. Men of course we can do that. Så nå skal vi bare gå på Toyan først, og så skal vi møte henne. Skikkelig gøy. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Åh, jeg smiler. Åh, herregud, så sykt hyggelig hun var. Åh, så sykt søt. Åh, det gjorde seg i dagen min. Jeg ble dritglad. Det gjorde dagen min, jeg har vært med på det her. Det er sånne her ting som gjør at det er liksom, at det er verdt det liksom. Og alle de timene man liksom setter inn til arbeid. Sånn, når folk faktisk liksom liker det, og man får liksom snakke med folk som ser på. Åh, dritgøy. Spennende, men nå skal vi gå, mamma og pappa henter oss, og så skal vi hjemover. Yay! Vellykka forestilling! Ja, vellykka. Nå er jeg på veien til Emilie. Nå herregud og glatt. Nå er vi hos Emilie. Hallo! Hallo! Jeg sa det her forrige video, og jeg er veldig fyrst med godteri. Det var jeg faktisk sist jeg var med da. Ja da, jeg er det hverdag, jeg. Det er det jeg lever for, godteri. Har jeg jo, vet du. Har du godteri? Jeg skulle vurdere å spørre om vi skulle gå opp mot pusten. Nei, jeg har. Hei. Så koselig vi har det. Hei da. Room tour. Ja. This is my room, you guys. Så jeg har julestjerne. Ja, Christmas. Ja. Merry Christmas. Allah. Trykk på... Nei. Den. Nei, for at du gjør ikke det. For at du bare ser meg ikke, det er deg. Hei, det er bare ser deg da, foran. Må stoppe. Allah. Hei. Velkommen til min video on my channel. Ja. Hva slags challenge skal vi ha i dag? Ja. Hvis jeg har hodet. Benjamin Ingrasso hodet. Ja. Åh, hva er det? Er det sånn man må gjøre? Hva får du gjøre da? Nå skal vi ha Whisper Challenge. Yes, so just. Ja, nå skal Emily høre på noe music. Hører du meg nå, vet du? Nei, ok. Hva skal jeg si da? Nei, jeg er ikke dritt jeg da. Hva skal jeg si? Jeg liker... Du må snakke. Jeg liker Pepsi. Jeg liker det, ja! Riktig! Korrekt, da. Det var kreativt. Nå er jeg så sulten! Nå er det snart jul! Nei, nå er det snart jul! Nå er det snart jul! Nå? Nå? Er? Er? Det? Jeg? Det?
Det. Snart. Snart. Jul. Jul! Ja. Ja. Du er skikkelig høy. Jeg hører det hele tiden. Ja, det hører du drithøy. Vi sitter i sofaen. Vi sitter i sofaen. Det er så kreativt her nå. Vi sitter i sofaen. Kan du bruke leppene litt mer? Vi to. Ja, sitter. Vi sitter. I sofaen. I sofaen. Ja. Vi sitter i sofaen. Nydelig. Jeg skal til Oslo snart. Jeg skal til Oslo. Oslo. Snart. Skal dra. Etterpå? Nei, i dag. I dag. Snart. I dag. Snart. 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 I dag. Snart. Snart. Snart! Ja, men du liker... Du må si noe vanskelig. Du liker japp-sjokolade. Du liker... Du... Åja, du! Ja, du liker... Liker? Japp-sjokolade. Nå kommer refrenget her, så ble det veldig høyt. Japp-sjokolade. Sjokolade. Shampoo? Ja, du liker sjokolade. Du liker! Japp. Kjørte kamera, holdt jeg på å si, nå gikk det ut for minnet, så du vet ikke helt når det stoppet, men så skal jeg prøve i hvert fall. Stopp på noe musikk, da. Like a rhythm! Jeg heter... Emily. Det går jo ikke. Jeg heter Emily. Jeg heter Emily. Ja. Nydelig. Du? Går på Elvebakken. Går på Elvebakken. Videregående skole. Hæ? Videregående skole. Vi. Videregående. Videregående. Skole. Du har på deg en blå genser. Du. Har på deg en blå genser. Har på deg blå genser. Ja. Har på deg så dritgenser. Ok. Det første jeg gjør om morgenen er å sjekke telefonen. Ok. Så pusser jeg tennene. Hva faen? Det her går jeg ikke. Det her går ikke. Bilturen til Oslo er ganske lang, men vi tar alltid en stopp innom i tida. Jeg har ikke en nusjans. Bilturen. Men. Mille. Bilen. Bilturen. Bilturen. Til Oslo. Til Oslo. Er ganske lang. Er ganske lang. Ikke så lang. Er ganske lang. Ikke så lang. I... Ikke så lang. Men vi tar alltid en stopp. Har ikke en nubbsjans. Vi tar alt. Prøv å bli med nubb. Er ikke min bil. Pappa kjørte meg til skolen. Når landet plager. Jeg har malt rommet mitt selv. Jeg har? Malt rommet mitt selv. Malt rommet mitt selv? Ja. Var det det? Ja. Har du malt den selv? Nei. Nei, det var ikke. Jeg har sånne malt den veggen der. Åh, det ble pent da. Takk. Nydelig, kan vi ta en thumbnail, så blir det sånn der, oh my god, sånn. Oh my god. Det er sad. Og nå skal jeg finne nøkkelen som ligger ned i den. Musikk